en hundesalong. Du har vært en så flink bisk i dag at du fortjener å bli kjempet litt. Har du sett dette dyret? Han er veldig farlig. Så hvis du ser ham, ring dyrehagen umiddelbart. Hva kan jeg hjelpe med? Vi skal ha den hundedullepakken, takk. Vi har det veldig travelt. Verst minsterhundeshowet er i kveld. Som du kan se, så er alle hunder som er nå her og gjør seg klare. I så fall, kanskje jeg skal vende på hunden min. Ja vel, hvis du skal delta, kan jeg sikkert presse deg inn. Og Kid, hva er det? Det er hunden min. Du, jeg hater å måtte være den som sier dette. Men det er ingen hund. Hva var det de sa? Jeg sa, den tingen er ingen hund. Bare så du vet det, så er det en hund. Han er kanskje ikke den vakreste hunden. Han er kanskje ikke den mest raffinerte hunden. Men min hund har noe som ingen andre hunder her inne har. Og det er klasse. Og jeg skal bevise det for deg. For hunden min skal vinne verstmester hundeshowet. Og for gjesten så er salongen din en søppelhaug. Kom igjen, bisken. Vil du vinne et trofé?